også gjøre meg skikkelig sinna. Jo, det sånne dager som alt som kan gå gærent, går gærent. Jeg hadde sånn en dag her for et par uker siden. Det var en mareritt, altså. Ja, uten at helt på begynnelsen, da. For da satt jeg liksom og kule henne sammen med en lille jenta i 7C. Har du forresten sett at du har fått en kaktus av meg? Den må du da greie å holde liv i. Jeg må gå om 10 minutter, jeg. Så du får lave frokosten selv, og ikke glem å gå til tannlegen i dag. Sånn begynte det. Og så ble det raskt verre. Folk som ikke skjønner hva det menes med uttrykket en skjebne verre enn døden, har aldri hatt fatt av en skittende joggestrømper i kjeften. Plutselig husker jeg hvorfor jeg hadde tannlegetimen den dagen. For de av dere som ikke vet det, kan jeg fortelle at ristet brød i øyet er vondt. Jeg begynte å skjønne at i dag alt var forsiktig. Så jeg så meg godt omkring, men alt så fredelig og ufarlig ut. Akkurat da bestemte jeg meg for å gå inn og legge meg under dyna igjen. Så hadde jeg glemt nøklene mine. På skolen hadde vi lekseprøve i første time. Lekseprøve i andre time. Og lekseprøver i tredje time. Og jeg hadde selvfølgelig ikke lest på noe av det. Så, rett før fjerde time, kom Liv løpende forbi. Au! Læreren kom seg igjen heldigvis, og på veien til tanningen skjedde ikke noe særlig, bortsett fra at jeg fikk et takras i hul. Tanningen fant 4 hull. Et i hvert hjørne av skiften min, liksom. Han mente det var like så greit å ta alle sammen på en gang. Det jeg prøvde å si var Kallerudstoppen stasjon. Jeg ikke helt sikker på hva jeg forsøkte å si til Liv, om jeg prøvde å presentere meg eller noe sånt. Hun skjønte i hvert fall ingenting, bare at det satt en gærning og syklet i fanget hennes. Så det var jo ikke rart at hun rømte. Merker de nok? Det var det første jeg kom hjem igjen på skikkelig forbanna, faktisk. For der sitter hele familien med bindekskoret og gliser fra øre til øre, ikke sant? Og så spør mutteren. Hei, gutten min! Har du hatt det fint i dag? Nei! Men det rare er at det kom faktisk noen poser ut av dagen likevel. For dagen etterpå så gikk jeg bort til Liv i skolegården og fortalte henne alt som hadde skjedd dagen før.
Hvorfor jeg var sånn på bussen og... Ja, i det hele tatt. Og da holdt du på å lese. Men, vi ble jo kjent med hverandre. Aldri så gærent at det ikke er godt for noen.